Gratulerer med andreplassen først og fremst. Du åpnet jo knallhardt. Ble det for hardt? Ja, eller jeg følte jeg åpnet i en fart som jeg egentlig var komfortabel med, men så er det jo en fordel å komme litt flere bakfra, og de samarbeidet godt, og da tok de meg igjen, sånn er det. Men ja, man må jo enda prøve, og så er det ikke alltid det går. Nei, hva tenkte du når du ble tatt igjen der? Ja, man tenker litt sånn, da får man omstille hodet litt, og så får man, blir det et litt annet løp, men ja, det var tøft, synes jeg. Seier i Marcialonga, seier i Vasala på andreplass i Birken. Du har jo hatt en fantastisk sesong. Takk, ja, det har vært kjempebra. Så man hadde jo en drøm om å vinne Birken også, men nei, man får prøve igjen til neste år. Ja, tar du seieren til neste år, eller hva? Ja, det vet man ikke, men man får forsøke i hvert fall.